Ja, da fortsetter vi lite grann med oppgaver her. Vi kommer vel til 7.13, tenker jeg. Så her det vel... Ja, det et vareparti. Med 225 varer. Og sannsynligheten for at en vare defekt, den altså 20%. Da tror jeg nesten jeg hadde klagd hvis jeg hadde mottatt et sånt vareparti, men vi får godta det for oppgavens skyld. Så skal vi se på en variabel som antall defekte. I varepartiet. Så hva kan man si om den egentlig? For spørsmål A, det jo da finn forventet verdi. Finn variansen til x. Ja, i boka så bruker han gjerne sånne hakeparenteser og sigma x skriver han. Der skriver jeg ofte sd av x også, for det standard deviation. Skal finne de tallene her sånn. Og dette blir jo da teoretiske parametre for variabelen egentlig. Så da må vi prøve å bestemme oss for en eller annen sannsynlighetsfordeling. Og hvis vi gjør litt grann antakelser i tillegg her sånn, så kan vi tenke oss at vi har alle disse varene. Og så tenker vi på hver vare som et forsøk som har enten utfall at den defekt med 0,2 sannsynlighet eller ikke defekt. Med 0,8. Og så har vi da 225 sånne forsøk. Og hvis utfallet av hver av disse her, defekt eller ikke defekt, uavhengig fra vare til vare, så vil vi kunne bruke en binomisk fordeling på x-en. Det blir på en måte en forsøk med ett av to utfall i hver case. Så det det ligger opp til her da, at x skal være binomisk med parametre n og p. N da 225. P 0,2. Ja. Og da har vi noen formler for disse parametrene her. Forventet verdi for eksempel, husker dere? N gange p. Det ganske naturlig, n gange p. Så antall forsøk gange sannsynligheten for utfallet i hver, gir deg da forventet antall defekter. Og variansen til x, husker du det nå? Ja, den ligner litt bare at det en faktor til, en p, og så en minus p. Så, siden vi nå i Excel-modus, så orker vi ikke å regne på noe annet måte enn at vi skriver n her, p der, og så lager vi oss en formel her, for eksempel, som ganger sammen de to cellene og gir svaret 45. Og
Her nede så det da det samme. Vi bare tar utgangspunkt I de to cellene her sånn. Og så får vi 1 ganger P ganger 1 minus P blir 36. Og standardavviket, det da kvadratroten av variansen selvfølgelig, så det blir da 6. Så ja, så bare for å ta en ting som da veldig kjekt med Excel når du sitter sånn og regner, det at du kan jo bare her sitte og justere. Og hvis du driver prognoser eller et eller annet, så kan du jo se, ok, hva skjer hvis den her I stedet var 0,15? Så ser du at alle de tallene du bygger på her, sånn, de forandrer seg I takt med det. Så du lager deg generelle formler I stedet for å sitte og regne på hvert konkrete tilfelle. Så alle svarene I den oppgaven her kan du lage som formler basert på de to tallene. Og hvis du da forandrer de, så har du løst en annen oppgave også. Så vi har egentlig på en måte løst alle oppgaver av samme form da, med formler. Ja. Så det var A. B. Sannsynligheten for at høyst 50 varer defekte. Ja, det må være x mindre eller lik 50 det da. Og da tenker jeg meg at den oppgaven, sånn som den her formulert her sånn, den har vel vært meningen også å bruke normal tilnærmelse til binomisk fordeling. Dere husker det, for det har en binomisk fordeling, det jo egentlig en diskret fordeling det med enkelt utfall som har sin sannsynlighet sånn her. Men skal man bruke tabeller, så må man lage en tabell for hver kombinasjon av n og p egentlig. Vi har ikke noen sånn standardisering av binomisk fordeling, sånn som vi har for normalfordelingen. Så det man gjør, hvis det tilstrekkelig mange forsøk, så kan man ta denne diskrete fordelingen her sånn, og så tilnærme med en bestemt normalfordeling. Så det selvfølgelig da den normalfordelingen som har nettopp denne forventningsverdien, og dette standardavviket. Og så kan man Hvis dette nå 50 her, så den binomiske fordelingen, eller den binomiske sannsynligheten der, det det arealet, eller summen av alle disse rektanglene der egentlig, og tilnærmer det med den biten av normalfordelingen. Så det gjorde dere og jeg for så vidt også I statistikk 1. Jeg hadde statistikk 1 delvis I Kristiansund I vårsemesteret, så jeg har vært gjennom stort sett alt dere var igjennom der da. Så det kan man gjøre, og så finne noen tilnærmede svar da. Men nå har vi nå Excel oppe her, så la oss se hva den kan hjelpe oss med når det gjelder binomisk fordeling. Den klarer faktisk å regne ut eksakte, eller så nær du kommer eksakte verdier for disse her sånn. Så her sånn. Her står det, nå kan vi bare oppdatere den til 2010, ja, det skal være en binom, og så dotist der sånn. Så vi skriver her, Excel, det binom, dotist, og så skriver vi denne verdien der sånn, 50, det x-verdien, og så det Hvis du leser her oppe, så står det number, eller numbers, du kan ha flere der, men også det trials, det antall forsøk, det 225, eller så kan vi bare referere til den cellen her sånn. Du setter inn en cellereferanse til, ja, hva det nå blir, det blir,
ABCDE19 eller sånt. Ja. Och så sätter vi in sannolikheten där sån. Och så sätter vi in nog en sån true för att vi vill ha en kumulativ sannolikhet. Så får du svar 0,82 cirka. 50, hvis vi skulle skrive ut en tall her, så måtte jeg satt 225 og 0,2. Ja, egentlig med semikolon da, hvis vi bruker den. Og så true her. Og da hoster Excel ut noe sånt som 0,821, tenker jeg. Ja, det kan vi gjøre. Det gjør vi direkte med Excel også. Så vi skriver her normal tilnærmelse. Kolon. Ja, det var litt dumt. Det var litt langt navn, det dekker over. Vi skriver bare normal, og så husker vi at det var tilnærmelsen. Hva skal det bli da? Jo, det må bli norm.dist. Og så bruke 45 som var min. Og 6 som var standardavvik. Og så... Ja, eller egentlig, skal vi se, rekkefølgen her var vel sånn at vi skulle ha 50 der. Vi skal ha den grensen der, og så kommer min her, tror jeg. Og så... Skal vi se, nå går jeg kanskje ut på, utenfor video her. La oss gjøre sånn. Og så standardavviket. Og så true, tenker jeg. Det skulle gi meg den samme kumulative sannsynligheten for den tilsvarende normalfordelingen. Dist, og så sa jeg 50, og så 45, og så 6, og true. Ja, da får du 0,80 cirka. Hvis vi tar 2-3 decimaler. Så det bommer med en 2-3% i approksimasjonen. Skal vi se. Ja, så var det et C-spørsmål også da. Det var... Det kan vi ta sikkert ganske raskt. C, det var altså sannsynligheten for... minst 35 defekte. Ok. Nå vil ikke Excel gi meg noen sånn sannsynlighet direkte, så jeg må bruke den komplementsetningen. Så jeg må ta 1 minus det motsatte av dette her. Og her må vi være forsiktige, for nå har vi en diskret fordeling. Så jeg kan ikke skrive 1 minus, sånn som jeg ville gjort med en normal fordeling, så ville jeg nå skrevet sånn her. Ja, jeg må gjøre det, for hvis jeg gjør dette her sånn, så regner jeg med tilfelle x lik 35 to ganger. Og det har ikke i dette tilfellet sannsynlighet lik 0. Fordi dette er ikke en kontinuerlig fordeling, så det er en liten sannsynlighet for at x faktisk er eksakt lik 35. Så her må vi være forsiktige med streng og ulik, eller streng og ikke streng ulikhet. Så dette her er selvfølgelig nå det samme som 1 minus sannsynligheten for x
Altså x kan jo bare ha heltall, så det må da være x mindre lik 34. Så dette her jeg må gi til Excel. Du med på det? Så dette det eksakt det motsatte av dette når jeg har heltallsvariabel. Ok. Og da det ja, da det ikke noe annet enn å ta 1 minus og så en sånn binomdist sak for Excel. Skal bare fikse opp den til. Sånn. Da setter inn det samme, bare at det var 34. Og så tar jeg 1 minus det. Og får sånn 0,96. Ja, 9,63 cirka. Det en ganske høy sannsynlighet. Har vi noen måte å sjekke dette svaret på i forhold til tallene vi kjenner? Jo, vi vet at forventet x her, var det 50? 45, ja. Sigma var 6. Og vi vet at dette en binomisk fordeling med ganske mange forsøk, så den ganske lik normalfordelingen. Så vi kan tenke oss at om jeg tar nå ett standardavvik ned, og to standardavvik ned, så bør det sannsynligheten her nede ligne litt på ja, jeg kan rett og slett bare tegne sånn helt skissemessig en normalfordeling her sånn og så bruke det til å vurdere svaret mitt. Så hva får vi på minus 2 standardavvik? Det blir 33. Så for en ekte normalfordeling så skulle det da være ca. 97,5% over den minus 2 standardavvikgrensen. Vi har 34 på spørsmålet her. Og x ikke eksakt normalfordelt. Ja, vi starter her. X større lik 35 egentlig. Så. Men det rimer med bildet her sånn at det blir en ganske stor sannsynlighet. Det var det som var poenget her. Så det i størrelsesorden 2 standardavvik ned fra snittet, og så alt over det. Så det bør bli en stor sannsynlighet. Så det tror vi på. Så jeg liker gjerne å bruke bare litt sånn intuisjon til å sjekke svarene, for det fort gjort å gjøre noe kluss når du regner på dette her. Ok, det var ABC, og så var det til slutt ut av boka, men å se litt på den eksamensoppgaven fra 2012. Da kan det vel tenkes at dere har gjort den oppgaven før, eller i hvert fall veldig lignende oppgaver, men vi kan jo gjøre dette også nå litt med Excel, da, så får vi prøvd oss på det. Se om vi får til dette her da. Ja, det i Kristiansund, Kvernberget flyplass. SAS har ansatt en revenue-analytiker, sier jeg. Skal vi se. Så vi skal fylle flyet med passasjerer, og disse flyene de har en kapasitet
som vi kaller for N, tror jeg, 120. Og så liksom utgangspunktet her at hvis du selger 120 billetter til dette flyet, så møter det opp 115 passasjerer eller noe sånt nå. Så det alltid noen som av ulike grunner ikke møter opp. Hvilket betyr at SAS kunne ha solgt noen flere billetter og allikevel hatt plass til alle. Så vi innfører en variabel x som heter eller som beskriver antall personer som møter opp til en avgang. Ja, jeg burde egentlig ikke bruke N på den der oppe i dette tilfellet her, sånn. Jeg skal kalle den for et eller annet. Vi kaller den for stor K. Så vi skal anta nå at det sannsynlighet 0,95 for at en passasjer som har billett faktisk møter til avgang. Så det sannsynlighet for å møte. Sannsynlighet for oppmøte. Og N altså antall billetter som selges. Og derfor jeg ikke ville bruke generelt N lik 120, men for å starte opp her nå så skal vi jobbe med at N 120. Vi selger bare så mange billetter som vi har flyseter. Og så skal vi jobbe litt ut fra det. Så første spørsmål her ut fra forutsetningen her sånn, så står det litt om at alle billettkjøperne møter opp uavhengig av hverandre og så videre. Så ja, jeg tror ikke det står på A, hvorfor er X? Vi kan bruke en binomisk fordeling, så det tror jeg ikke vi orker å gjennomgå det. Det står i løsningsforslaget, og det ja, dette med at du har uavhengige forsøk og så videre, med en fast sannsynlighet for oppmøte, så hvis du definerer oppmøte som en suksess, så følger det at det blir binomisk. Ja, sånn i praksis så står det her at det står at billettkjøperne møter opp uavhengig av hverandre. Er det noe problem med det, tror du? I praksis er det litt problem. I praksis er det litt problem med å... Ja. Og hvordan tenker du... Ofte folk som reiser sammen. Ja. Det var det som jeg tenkte også, at noen reiser alene, men veldig ofte så er det familier eller par eller venner. Og hvis en av de ikke møter opp, så vil det typisk påvirke sannsynligheten for at de andre i familien ikke møter opp også. Så det er kanskje litt sånn, det er ikke sikkert det spiller så veldig mye rolle for selve beregningene, men det er kanskje litt tvilsomt akkurat det. Men hvis vi nå antar at det er slik, så kan vi regne videre og se på det. Ja, og så er det B og C. Finne forventet verdi og varians. Det har vi allerede sett formler for det, så det blir bare å finne noe tall. Det har vel de inni her sikkert. Ja. Forventet verdi, det er N ganger P, det er altså 114. Jeg skriver mye,
Det 114. Og se variansen. Så standardavviket som kanskje mer rimelig å tolke, det 2,39. Ja, variansen da kvadrat over 5,7. Så det var greit. På det så står det at A like 800 kroner, det inntekten eller fortjenesten egentlig på per passasjer. Så inntekten på hele flighten da, eller fortjenesten på hele flighten, det den inntekten ganger med antall som dukker opp. Så de tjener da ingenting på de som ikke møter opp. Så hvis vi selger 120 billetter, hva da forventet inntekt? Jo. Her det den generelle regelen som sier at hvis du har en konstant ganger en stokastisk variabel og tar forventet verdi av det, så blir forventet verdi bare samme konstanten ganger forventet verdi på x. Og siden den var 114, og den 800, så blir det dette her. Har jeg fått her. 91.200. Ok. Og så gjør man det som man kanskje gjør i praksis. I stedet for å selge 120 billetter og ha forventet 114 passasjerer, så tar man sjansen på å selge litt flere. Og så håper man da at ikke alle møter opp. Og hvis alle møter opp, så må man finne på et eller annet. Men vi kan se hva blir nå. Skal vi se, bare se. Det kommer liksom gradvis reservasjoner her, så ja. Hva blir nå EI hvis vi selger 123 billetter? Jo, da må vi jo bare oppjustere forventet verdi på x. Så i stedet for å regne med n like 120, så regner vi np 123 ganger 0,95. Ja, så blir det fortsatt A ganger EX. Det blir 800 ganger nå. Her 116,85. Så det blir 93.480. Så helt klart, sånn isolert sett, så har man da litt høyere forventet inntekt, og man selger litt flere billetter. Ja, og så var det F. Vi sier fortsatt at vi har n lik 123. Og så det noe vi ikke ønsker skal skje, det at det kommer noe mer enn 120 passasjerer til gaten. Så spørsmålet her, hva sannsynligheten for x
större än 120 då. Och ja. Hvis jeg bare skulle regne ut dette sånn, så vil jeg gjøre som følger 1 minus sannsynligheten for x mindre lik 120. Husk på igjen at det en heltalsvariabel, så dette her betyr egentlig at den enten 121, 122 eller 123. Det motsatte at den 120 eller noe mindre. Og så vil jeg bruke Excel da. Med en sånn binomdist. Så da får du det her. Her står det 120, og så 123 forsøk. Suksessannsynlighet 0,95 og true for kumulativ. Og 1 minus den der, så blir det 0,0. 0,051 cirka. Skal vi se. Nei. Skal vi se. Ja, så kommer litt mer her, skal vi se. Hvis en billettkjøper, ja, hvis det nå blir overbooking, altså det møter opp flere enn, hvis x større enn 120 da, så det noen som ikke får plass, og dermed må SAS ha en utgift på $5,000 kompenserer de passasjerene som da ikke får plass. Hvordan man egentlig velger ut hvem som egentlig ikke skal ha plass og sånn, det vet ikke jeg, men det kan jo være en slags auksjon hvor man får tilbud om å ta imot $5,000 og finne seg en annen fly eller noe sånt. Eller de har i hvert fall noen slags løsninger på det. Så da får vi total utgift ved, skal vi si, overtallighet. Det blir, han kalles for U, lik B ganger Y, hvor Y er nå antallet antall, skal vi kalle dem for overtallige da. Så Y kan egentlig være 0, da det ikke noe problem. Det kan være 1, det kan være 2, og det kan i verste fall være 3. Og det vi skal regne på i punkt G her da, det hvis n fortsatt 123, finn forventet utgift. Det vil si
Det blir forventet verdi på U da. Ok, og da ser dere at U jo bare en konstant ganget med Y, så hvis jeg kan finne forventet Y, så klarer jeg også å finne forventet U. Så vi ser at E U lik forventet verdi på B ganger Y, men B en konstant, den 5000 da. Og dette blir B ganger forventet Y. Ja. Og så det sånn her, nå vi på en måte tilbake til litt sånn grunnleggende med diskrete sannsynlighetsfordelinger. Vi har en y-variabel som bare kan ha disse fire verdiene. Og forventet verdi for y blir jo da 0 ganger sannsynligheten for at y 0, pluss 1 ganger sannsynligheten for at y 1, pluss 2 ganger sannsynligheten for at y 2, og så videre. Ja, og så 3 ganger sannsynligheten for 3. Så vi kan orke å skrive det. Denne her slipper vi å regne ut, siden det står 0 der. Og så kommer det 1 ganger sannsynligheten for at y lik 1, pluss 2 ganger sannsynligheten for at y lik 2, pluss 3 ganger sannsynligheten for at y lik 3. Og når det måtte løse dette på eksamen i sin tid, så måtte man egentlig regne ut disse tre her da, med den binomiske formelen. Ja, det noen sånne binomialkoeffisienter, også p opphøyd i x, 1 minus p opphøyd i n minus x, og så videre. Men det trenger ikke vi å gjøre nå, for vi har nå Excel liggende her. Og vi kan rett og slett gjøre et lite oppsett sånn her i en tabell. Her sier vi at y antall avviste passasjerer, da. Det antall over 120. Så jeg har en tabell her hvor det står x-verdier. X var jo antall oppmøtte. Her står tilhørende y-verdi. Så vi kommer til å regne ut sannsynlighetene for y lik 0, 1, 2 og 3, basert på hvilken x-verdi som ligger under der, for det jo x vi har fordelingen på. Så klart at y lik 0, det svarer til at x mindre enn eller lik 120. Y lik 1 svarer til at x eksakt 121. Y lik 2, x lik 122, og så videre. Og så kan vi, ja, jeg ser at jeg har regnet direkte ut på u her også, ved å bare gange opp med, gange y med 5000 her sånn. Så u da enten 5000, 10000 eller 15000. Og disse sannsynlighetene ganget med u, det blir da, ja, det blir noe tall her. Men vi skal summere de, det blir egentlig å summere dette her, og så gange det med 5000 da. Jeg har gjort det litt annerledes her siden jeg var satt opp der. Men det som hovedsaken her, hvordan finner vi for eksempel sannsynligheten for at y 2 med Excel. Jo, bortsett fra at jeg må, eller, du ser at Excel den aksepterer fortsatt disse gamle funksjonsnavnene, men det en fordel å lære seg sikkert så fort som mulig å gå over til nye nå. Så her står det en sånn binomdist, og så står det på samme måte som før, 123 forsøk,
0,95 i suksesssannsynlighet. Og så står det en referanse til 122, så det blir akkurat sannsynligheten for å få eksakt 122. Fordi jeg har satt false der, så betyr at jeg ikke skal ha kumulativ, men jeg skal ha individuell sannsynlighet. Så p av x lik 122, det blir da binom dotist 122, og så blir det 123 forsøk, og så 0,95 suksesssannsynlighet, og så false her sånn. Fordi det er ikke lenger en kumulativ sannsynlighet, det er en eksakt sannsynlighet. Så da har vi regnet ut mulig verdi for U, det altså 0, 5000, 10000 eller 15000. Og forventet verdi på U, det må da bli 0 ganger sannsynligheten for at U er 0. 5000 ganger sannsynligheten for at den er 5000, 10000 ganger sannsynligheten for at den er 10000 og så videre. Og de sannsynlighetene er de tallene som står her. Så her borte har jeg bare ganget sammen de der to, og så summerer du det til slutt her sånn. Så her nede står det sikkert en sum av de tallene som står over den. Ja. Og hva ble svaret? Forventet utgift det er 334 kroner. Og 20 øre. Jeg håper ikke jeg forvirrer alt for mye med å blande litt måter å regne på her, men hvis dere setter dere ned og kikker gjennom, så finner dere vel ut om det. Så siste og avgjørende spørsmål da, er lønner det seg å overbooke på denne måten? Ja, hvis vi bare regner ut fra de opplysningene som er gitt her, så var det da den fortjenesten man hadde på oppmøtte passasjerer var henholdsvis noe 93.000 og et eller annet her med overbooking og 91.200 med eksakt booking. Så det er nok så nøyaktig, eller nok så nær 2.000 kroner i forskjell. Mens forventet kostnad ved dette her sånn er 330 kroner. Så det lønner seg helt klart. Det vi skal se på en oppgave som går litt videre på dette her. Nå husker jeg ikke om det er i første oblig eller om det er bare en vanlig ukeoppgave, men det vil jo være interessant her å jobbe litt videre og se faktisk hvorfor skal vi akkurat ha 123? Hvorfor ikke prøve å optimere? Finne det beste antall billetter å selge for å maksimere fortjeneste på dette. Så det er jo bare et bittelite skritt videre fra det vi har gjort nå, egentlig. Så vi skal gjøre det i en litt annen setting, men med samme med tankegang. Ok, så da gir vi oss her. Da blir det videre forelesning på onsdag. Da skal vi se litt mer på Excel, og så begynner vi på det som heter notat 2, tenker jeg. Så da begynner vi litt i kapittel 8. Forsiktig der.